I forrige video, der vi snakket om styrkefunksjon, så gjorde jeg faktisk to slurvefeil, som vanligvis er jeg ville ha kommet til å slette hele videoen og lage den på nytt. Men det som skjedde i dette her, det var faktisk litt spesielt. Det vi gjorde, var at vi kom så langt som at vi skulle finne ut sannsynligheten for å teste observatoren bli større enn eller lik den brøken. Da hadde vi jo den kritiske verdien minus theta, delt på 0,4 over rota av 50. So far so good. Det skulle være lik 0,90. Så det var premisset for hele oppgaven. Og det vi gjorde da, det var å ta den brøken her. 3,093 minus theta over 0,4 delt på rota av 50. Og det vi egentlig skulle gjort, det var å sette den lik u for 0,90. Men det jeg gjorde, altså det som hadde kommet til å skje her da, at det her det samme som u minus u for 0,10. Men det jeg gjorde, det var dessverre ikke det der. Jeg satte rett lik u for 0,10. Det skulle egentlig vært et minustegn her. Så det var den første slurvefeilen jeg gjorde i den videoen. Og det vi gjorde var at vi hentet den kvantilen her, som 1,282. Men det skulle selvfølgelig vært minus på begge de to her. Så den ene slurvefeilen jeg gjorde, var at jeg ikke hadde med det minustegnet her. Nå er det jo sånn at u for 0,90, som det egentlig skulle ha stått, lik minus u for 0,10. Og det kommer jo dere som står på over tabellen for normalfordelinga, jo at g av minus x det samme som 1 minus g av x. Det her følger på en måte av det. Så det som skulle ha stått, var jo det her. Men det vi hadde gjort, eller sorry, det jeg hadde gjort, beklager det, det var at jeg hadde tatt den brøken, 3,093 minus theta over 0,4 delt på rota av 50, og så hadde jeg tatt og satt det lik u for 0,10, som jo lik 1,282. Og det jeg gjorde da, var at jeg hoppet over enda mer steg, og så satte jeg theta lik 3,165, som det riktige svaret, men det faktisk ikke svaret på den ligningen her. Hvis vi hadde løst den ligningen her, så hadde vi faktisk fått feil svar. Men jeg hadde gjort en ny fortegnsfeil da jeg løste den ligningen her, som jeg gjorde ikke i selve videoen, men på et ark foran nesa mi. Så hadde jeg gjort en ny slurvefeil, en fortegnsfeil, rett og slett. Jeg gjorde om pluss til minus et eller annet sted, som gjorde at jeg faktisk fikk riktig svar som følge av to slurvefeil. Og det var det jeg mente var litt spesielt med akkurat det tilfellet her, var at jeg hadde gjort to feil, og de hadde kansellert hverandre og laget riktig svar. Så jeg hadde gjort to fortegnsfeil. Dessverre er jeg ikke forsvart mot å gjøre slurvefeil, så det kan faktisk oppstå sånne feil i videoer. Men jeg har i det tilfellet her valgt å ikke lage hele videoen på nytt, fordi den videoen var ganske lang, og vi gikk gjennom en litt andre ting også. Plutselig jeg synes det var litt interessant at to feil ble riktig. Two wrongs make a right. Og det er noe som ikke skjer veldig ofte når man driver med matematikk, så vi beholder videoen allikevel. Så håper jeg du tilgir meg for det.